Hørte du at jeg landa? Det er fantastisk å kunne hoppe gjennom vinduene. Han ble jo skikkelig skremt! Herregud! Åh! Det første treffet. Så liksom... Han kommer! Ah, faen! Han knocka meg. Han er inne i garasjen. Han resser kompisen. Nice, nice. Jævla bra! Hva skjedde? Han hoppet opp på tønner for å skyde oss. Jævla bra. Det kan hende å ha kjørt folk der. Ja, jeg så en dør åpen. Ja. Vi kjører heller sørover da. Eller... Ja, nedover her type eller noe sånt. Vi kan kjøre ned her også. Bare velg noe. Se. Hva skjer? Kan du stå stille? Jeg ligger sidelengs. Ja, hos meg kjører du alle veier. Åja. Nå ser jeg på deg. Men... Jeg kan... Oi! Jeg tar damage! Oi, helvete! Hva skjer? Men... Jeg kan... Oi! It's a sandwich! Oh!